årsmøte. Ja, hva betyr det egentlig? Betyr det noe for oss her i Veksle Sogn og Fjordane? Hvordan påvirker denne enorme farten på utviklingen oss? Og hva kan vi eventuelt gjøre for å klare å tilpasse oss nå? Er Sogn og Fjordane i stand til å ta del i denne rivende utviklingen? Eller vil vi fortsette å bli akterutseglet og stå og se på at innbyggerne våre leverer og forlater oss? Før jeg kommer inn på hvordan jeg mener at vi i Sogn og Fjordane skal klare å tilpasse oss samfunnsutviklingen, og hvordan jeg ser for meg Sogn og Fjordane i fremtiden, så skal jeg prøve å forklare hva jeg mener er den store utfordringen til fylket vårt. I dag er det heldigvis veldig mange som snakker om folketalsvekst her i fylket. Det er mange som oppdekner hvordan vi skal bli flere, og hvordan vi skal nå målet om å skape vekst og utvikling. Det er nemlig et faktum at folketalsvekst er helt avgjørende hvis vi skal nå målet om å skape vekst og utvikling og fortsette å utvikle oss som samfunn. Dersom vi skal få flere tilbud og flere muligheter i Sogn og Fjordane, da er det som skal skape disse tilbudene og disse mulighetene. De må se at det er et marked for dem. For tror de virkelig at Hennes & Mauritz vil åpne butikk hvis ikke de ser et marked for dem? Tror de virkelig at Clas Ohlson og IKEA er interessert i å etablere seg hvis ikke de ser potensialet for vekst? Selvsagt er svaret nei, og det samme gjelder også for bedriftene som skal skape arbeidsplasser som vi er avhengige av. De vil ikke gjøre det hvis ikke de ser potensialet både for et marked for produktene sine, men også tilgang på arbeidsplasser i dag og i fremtiden. Dersom vi går bare 2 år tilbake i tid, så sa samtlige partier på fylkestinget, med unntak av FRP, at det var ikke så viktig med folketalsvekst i Sogn og Fjordane. Det var helt greit med de som allerede var her. Utenom FRP så vi altså ingen andre på folketalsutviklingen vårt som et problem. I Firda, etter fylkestinget, i 2. juni 2010, så var overskriften: nå mener fylkespolitikerne at folketalsvekst ikke er avgjørende. Da var han gruppeleier i Arbeiderpartiet, og nå fylkesordfører Åshild Kjelsnes sa blant annet: vi har gnidd dette med folketalsutviklingen inn i mange nok år. Utenom FRP så hadde altså ingen andre politikere noen andre planer enn å stå med lua i handen og se på at fylket vårt på sikt står i fare for å bli fullstendig drenert for folk. Så vi hadde altså 2 store utfordringer. Det ene er at vi har utfordringer når det gjelder folketalsutviklingen. Det andre var at vi stod overfor en hel gjeng med fullstendig trangsynte politikere som nekter å innse realiteten. Selvsagt, eller ikke selvsagt, men heldigvis, så har de alle endret mening i dag. Og under valgkampen i høst, så var alle opptekne av å fortelle velgjørende hvordan de skulle øke folketallet. Hvordan skulle de sørge for at vi ble flere i fylket vårt? Arbeiderpartiet imponerte meg ganske mye. De klarte til og med å programfeste at de skulle øke folketallet med 2500 personer i løpet av de neste 4 årene. Dette er veldig bra, men unnskyld meg, velkommen etter. At Sogn og Fjordane har store utfordringer når det gjelder folketalsvekst. For til tross for at fylket med siste telling hadde en øke i folketallet på 80 personer, så er vi likevel vitne til en stagnasjon i folketallet. Bare det at media og politikere proklamerer en vekst på 0,07% som en positiv sak, da viser at vi har et problem. Og ettersom vi altså vet at folketalsveksten er helt essensiell dersom vi skal utvikle oss som samfunn, da er dette her den aller største fremtidsutfordringen til fylket vårt. Men hva er egentlig som er problemet? Hva er det som gjør at vi ikke klarer å øke folketallet vårt? Hva er det som gjør at det stagnerer? Er vi for lite produktive? Produserer vi for få unger? Eller er det det vi ikke klarer å overbevise noen om å komme opp til fylket vårt? Hvis vi studerer folketallsutviklingen i fylket vårt, så ser vi at det faktisk ikke er noe av dette som er problemet. I perioden 2000-2010 så ble det født 12.600 unger her i fylket. 12.600 unger kom altså til verden, og det ga et fødselsoverskudd på 2.300 personer. Det var altså 2.300 flere personer som kom til verden i den perioden, enn det var som gikk bort. I den samme perioden så var det 26.800 personer som flyttet til Sogn og Fjordane. Det vil altså si at i praksis så hadde man egentlig øket folketallet med 30.000.
Problemet vårt er nemlig ikke at vi ikke er for lite produktive. Og det er heller ikke at vi ikke klarer å overbevise folk om å komme hit. Det som er problemet, det er at det er alt for mange som vil å reise fra Sogn og Fjordane. De siste 10 årene så har 29 000 personer forlatt fylket vårt. Altså nesten 30 000. Dette er det samme antallet som vi har klart å øke folketallet med. Så når alt kommer til alt, så går vi faktisk ikke pluss i det hele teket. Det er dette som er problemet til Sogn og Fjordane. For det hjelper ikke at vi føder aldri så mange unger, dersom det er likevel vel å flytte herifra så snart de blir gamle nok. Og det hjelper heller ikke at vi klarer å overbevise kjempemange om å komme hit, når like mange, eller enda verre flere, vel å reise herifra. Og det er det jeg vil snakke om. Hvordan skal vi klare å få folk til å bli boende i Sogn og Fjordane? Det første vi må gjøre, det er å finne ut hva folk etterspør. Hva ønsker de? Hva trenger folk? De fleste faktorene, det vet vi allerede, og det er jo de aller viktigste faktorene. For det er nemlig to ting som er helt avgjørende for om folk vil bo en plass eller ikke, og det er ikke unikt for Sogn og Fjordane, det gjelder også alle andre plasser. Det er arbeid, og det er bostad. Jeg skal komme inn på mange tiltak som gjør at folk både trivs der og vil bo her. Men dersom ikke disse folk har et arbeid og en plass å bo, da kan vi bare glemme alle de andre tiltakene. Har ikke folk da grunnleggende som en jobb og en bostad er, da kan vi komme til så mange tiltak vi bare orker, men de vil ikke ha noen betydning. En viktig faktor når det gjelder arbeid, det er også at de fleste familier, de trenger ikke bare en jobb, de trenger faktisk to. Det er i dag sånn at en familie, de trenger to inntekter, to jobber, for å få hjulet til å gå rundt. Det hjelper derfor ikke at vi har nok bedrifter til, og nok arbeidsplasser, så sysselsetter en av de vokste familiene. Vi trenger faktisk jobber nok til å sysselsette begge to. I mange av lokalsamfunnet i Sogn og Fjordane, så er dette utrolig vanskelig å få til. Grunnen til at det er vanskelig er at vi er for små til at alle bygder og alle tettsteder kan ha alle typer arbeidsplasser. Ja, fylket vårt er faktisk for lite til at alle bygdene våre kan ha alt. Så vi kan altså konkludere med at det alltid vil være noen som vil å flytte fra Sogn og Fjordane. Det vil alltid være noen som vil å reise en annen plass for å realisere drømmene sine og endelig få drømmejobbet. Dette er ikke unikt for Sogn og Fjordane. Å flytte på grunn av jobb, det er helt normalt. Men det trenger ikke å være 30 000 som reiser fra Sogn og Fjordane. Men situasjonen likevel er sånn som den er. Hva skal vi da klare å tilby arbeid til dem vi vil skal bli boende her? Nøkken ligger da i å skape større bo- og arbeidsmarkeder. For når vi ikke er store nok på egen hånd, da er vi nødt til å sørge for at vi blir det gjennom å samarbeide med andre. Her er infrastruktur den krevende biten. Og når jeg sier infrastruktur, så mener jeg selvsagt ikke bare veier. Skal vi klare å legge til rett for at folk kan arbeide i de små lokalsamfunnene våre, da må vi sørge for at de har tilgang både til fibernett og til mobildekning. Det er helt nødvendig at vi sørger for at innbyggerne våre har den samme tilgangen til internett i vårt fylke som de har i andre deler av landet. Og så kan vi heller ikke forvente at folk skal bosette seg i et fylke der de ikke har mobildekning. For en tid tilbake så hadde jeg besøk fra Bergen, og han ble utrolig frustrert over å oppholde seg i Sogn og Fjordane. For i den hytta som han bodde, den lå så langt som 5 kilometer fra tjukkeste Sogndal sentrum. Der fikk han mobildekning en eneste plass, og det var helt tett opp under peispipa. Altså, unnskyld meg, men du kan ikke forvente at folk vil bosette seg i et fylke der du kan risikere nærmest måtte henge og dingle opp under taket dersom du ønsker kontakt med omverdenen. Men hovedsakelig så handler infrastruktur om veier og kommunikasjoner. For vi får nemlig ikke folk til å godta at de må pendle til og fra jobb hver eneste dag på krøterstier som bare kan sammenlignes med de dårligste veiene i Uganda. På det sentrale Østlandet så er det helt normalt å pendle våre 1 og 2 timer til og fra jobb. Men det har til gjengjeld både veier å kjøre på, og så har de også en masse kollektivtilbud. Dette er jo da kollektivtilbud som kan skape litt trøbbel hvis du forvirrer studenter i nye byen. For jeg presterte nemlig å ta T-banen i feil retning og kom 1 time for sent på første forelesningsdagen på BI, fordi jeg ikke oppdaget det før jeg kom til endestasjonen. Men uansett, for å klare å skape attraktive bo- og arbeidsmarkeder i vårt grisgrendte fylke, da trenger vi flere veier, og vi trenger bedre veier.
I tillegg bør du også kunne gå en buss eller to, sånn at du faktisk har muligheten til å slappe av til og fra jobb, og til å forflytte seg dersom man ikke har lappen. Sant, Marius? Så har jo også den siste tids hendingen har jo også vist oss at vi trenger også sikrere og rassikre veier her i fylket. Statens vegvesen, det er nylig frem en rapport som viser at det trengs 40 milliarder kroner til å rassikre Vestlandet. 40 milliarder! Samtidig så får Vestlandet bare en halv milliard kort av rassikringsmidler. Rask overrekning for meg som i alle fall prøver å studere økonomi, det viser meg at det vil ta ca. 80 år å rassikre Vestlandet. Det vil altså ta 80 år for de som bor her kan føle seg trygg når de kjører på arbeid, eller når de sender ungene sine med skolebussen. Og her snakker ikke vi bare om rassikring i småbygder som Navelsaker i Eid eller Otterdalen i Stryn. Vi snakker faktisk om høyt trafikerte veier, som blant annet Riksveg 5 i Kjøsnesfjorden og mellom Førde og Florø. Kan noen fortelle meg logikken i at fylket vurderer å bruke 230 millioner kroner på å rassikre en vei til 13 personer, men ikke engang klarer å rassikre veier med mange tusen biler i døgnet? Da er vi dessverre atter en gang inn på den småskala-tenkingen som råder i Sogn og Fjordane, og som ikke minst Åge Starheim har vært en veldig ivrig talsmann for å snu. Hadde ikke det vært bedre å gi disse 13 innbyggerne 2 millioner kroner og sagt at de kan bygge seg et hus i nærheten av Stryn i staden? Det er ikke ofte jeg siterer Jens Stoltenberg, men vi er nøddes til å bruke penger på de store oppgavene. Og en av de store oppgavene til fylket vårt, det er å sikre at hovedvegene innad og imellom bu- og arbeidsmarknadene er trygge. For resultatet av dagens politikk er jo at folk flytter til slutt uansett. Med denne løsningen så ville de i alle fall fått en økonomisk kompensasjon for at offentlige ikke har fulgt opp ansvaret sitt. Men tilbake til videoen i fiksjonen. Når utviklingen går så fort, og det er jobbene som vi ser under utdanning i dag, ikke engang er oppfunnet til enda, hvordan skal vi da klare å tilpasse oss utviklingen? Det blir arrangert veldig mange distriktskonferanser rundt om i dette fylket kort eneste år. Og på stort sett alle så blir det lagt frem en eller annen rapport som viser en sterk sentraliseringsstrend. Altså, unnskyld meg, men du trenger ikke å være rakettforsker, og du trenger heller ikke å lage en eller annen komplisert rapport for å vise deg. Du trenger ikke gjøre annet enn å gå inn på Facebook, så ser du da at vi står overfor en sterk sentraliseringsstrend. Spørsmålet blir da om vi her i Sogn og Fjordane bare skal sitte og se på denne utviklingen og klage på henne. Skal vi bare sitte her og tykke synd i oss selv? Vi har i dag sågar enkle politikere som har så utrolig høye tanker om seg selv at de tror at de kan snu utviklingen, at de kan stoppe opp. Jeg skal kjempe imot sentraliseringskreftene, sier de. Det har faktisk gått så langt så at politikere i Sogn og Fjordane har sagt seg villige til å betale folk for å bosette seg her. Liv Signe Navarsete, hun foreslo faktisk for et par år siden at Sogn og Fjordane skulle bli tiltakssone på like linje med Nord-Troms og Finnmark. Billigere arbeidsgiveravgift, lågere rente, høyere barnebidrag og lågere skatt. Og hele den pakken der. Dette er veldig bra, men vi kan ikke akkurat si at det bygger et særlig godt image. For hvem i alle dager har lyst til å bosette seg i plass der det er så dårlig fatt at de må betale folk for å bo der? Løsningen til Liv Signe Navarsete er jo rett og slett her å kjøpe folk. Måten hun skal skaffe nye innbyggere på, det er jo å åpne lommeboken og så skal hun kjøpe det. Her er det fælt å bo, så her betaler vi deg for å handle ut, kan nesten være så å si. Dette er selvsagt bare tull, og jeg håper så inderlig at Liv Signe Navarsete og Senterpartiet teker dette forslaget, glemmer det, pakker det ned i en skuff og leter det bli liggende der. Men så må vi jo spørre, ja, hvordan kjemper disse politikerne mot sentraliseringskreftene? Jo, et av tiltaket er den videregående skolen. Jeg bruker fine ord om hvordan vi skal desentralisere skoletilbud i et grisgrønte fylke, der vi knapt har muligheten til å forflytte oss. Resultatet av denne desentraliseringspolitikken, det er at vi tvinger elever vekk fra den skolen, vekk fra den linjen de har lyst til å gå på, og øver på skoler der de ikke har lyst til å være, men som har den riktige adressen. Du får ikke motivert ungdom og ungdom som har lyst til å bo i fylket vårt på denne måten. Arbeiderpartiet, det har gått så langt så sier vi må legge til rette for utdanningstilbud som er tilpasset det næringslivet vi har.
Så det betyr at hvis du bor i Årdal, da skal du enten bli mekaniker, eller industriarbeider, eller helsefagarbeider, eller lærer. For det er det vi trenger i Årdal i dag. Men det er ikke dette det kommer til å trenge i Årdal om 10, 20 eller 30 år. Det er ingen som kan spå hvilke type arbeidsplasser som er aktuelle i Årdal om 30 år. Men det jeg faktisk gjør her, det er å hindre ungdommen i Sogn og Fjordane i å følge drømmene sine. Selvsagt kan ikke alle utdanne seg til frisører eller journalister. Men dette er etter min mening bare et flåsete argument som blir brukt av styringskåte politikere som kun er redd for å miste sin egen makt. Ungdommene i fylket vårt, de er forskjellige. Og har, alle ungdommene har forskjellige drømmer og fremtidsplaner. Dersom vi skal klare å beholde ungdommene i fylket vårt, da må de selv få velge hva de skal utdanne seg, og de må selv få velge hva de skal utdanne seg til. Dersom dette fører til at det blir lagd ned en videregående skole eller to, det er faktisk en veldig billig pris å betale. Men likevel er dette bare ett av tiltakene som fylkespolitikerne bruker for å motverke sentralisering. Tror dere ei, vi ser det faktisk på resten av røvingene fra fylkeskommunen også. For jeg spør, hvem i alle dager, med vet og forstand i behold, vil bruke 1 milliard på et vegprosjekt som knytter sammen til sammen 2-3 tusen innbyggere, når de samme pengene kunne blitt brukt til å knytte sammen en region på til sammen 30-40 tusen innbyggere? Hvem er det så vel å gjøre da? Jo, slik gjør vi det her i Sogn og Fjordane. I 2009 så valgte nemlig fylkestinget å knytte sammen Dale sentrum og Askvoll ved å bygge Dalsfjordbrua. Den kostet 1 milliard kroner. Grunngivningen var at denne hadde stått lengst i kø. Samtidig så ser det ut at 45-minuttersregionen som vi knytter sammen kommunene Selje, Eid, Vågsøy, Bremanger, Flora, Nøstdal og Førde til ett bo- og arbeidsmarknad. Den vil ikke bli realisert i løpet av de neste 10-20 årene. Grunngivningen er jo at nå har fylkespolitikerne brukt opp pengene sine. Vi kan ikke tenke sånn hvis vi skal nå målet om å skape vekst og utvikling. Skal vi skape vekst og utvikling, så kan ikke prosjekt prioriteres utifra hvor lenge de har stått i kø. Da må de prioriteres utifra hvor viktig det er for å nå dette målet. Jeg kunne snakke en hel dag om rare og ofte litt rasjonelle måter å bruke penger på i fylkeskommunen, men det har ikke fått fullført resonemanget mitt. En nylig rapport som heter «Et kunnskapsbasert Sogn og Fjordane» konkluderte med at fylket har stort potensial innenfor flere næringer. Og jeg tror det er viktig å satse på de næringene der vi har muligheten til å bli best. Hvis vi er best, så vil også folk jobbe her. Da vil folk komme hit. For alle ønsker å jobbe for de som er best. Det var mange viktige næringer som ble trekt fram. Energi, linefiske, havbruk, bygg og anlegg ble alle satt fokus på. Og så er det selvsagt da de politisk korrekte småskaletenkerne sitt flaggskip, reiselivet. Vi har en fantastisk natur i fylket vårt, og vi har tilgangen på enorme ressurser. Men likevel så velger vi å markedsføre oss som et nasjonalromantisk glansbilde med fjell, geite, fele og bunader. Og det er ikke noe gale, hverken med fjell eller geite, fele og i alle fall ikke bunader ditt. Men spørsmålet er om det er sånn vi ønsker å framstå. Vi må spørre om vi er for opptekne av å få tusenvis av turister til fylket vårt kort egnest av, samtidig så tusenvis av våre egne vil forlate oss. Hva skal vi prioritere? For vi kan nemlig ikke få i påse og i sekk. Man kan jo også nevnes at det er dette turistnæringen er mest opptatt av. Det er jo at det ikke skal bo folk her. Det er derfor turisterne kommer hit. Uberørt natur og lite folk. Det er da turisterne etterspør. Jeg har hatt et foredrag på Ørlandskonferansen for noen måneder siden, og der har de virkelig valgt å satse på turisme. De siste 10 årene har det vært flere 100 000 turister i Ørland. De samme 10 årene har 766 personer valgt å flytte fra kommunen. Dette er ikke unikt for Ørland, men jeg spør likevel spørsmålet. Hvorfor fortsetter de å styre utviklingen i den samme retningen når de ser hva resultatet blir? Og for å sitere Anne Viken, som var på fylkesårsmøtet vårt, ikke her, men i Loen i fjor. Dersom ikke vi snart endrer tankegang og får opp øynene, så kommer bygdene våre noen år til å ligge knust under bøggen av et cruiseskip. Det er ikke noe galt å satte på turisme. Men når det blir så altoverskyggende, og teker så mye av nærings- og utviklingsmidlene som det gjør i dag, da går det dessverre på bekostning av næringer som kan skape arbeidsplasser for fremtiden. Jeg er helt sikker på at det kommer til å være turister i Ørland om 50 år.
men jeg er ikke så sikker på om det kommer til å bli folk der utenom sesongen om 50 år. Og da kan vi gjøre noe mer. Norge har gått fra å være et primærnæringsland som bare drev med landbruk og fiske, til et industriland som drev med metall, skip, kål og petroleum. Nå er vi på full fart på vei til å bli service- og tjenesteytende land. Stadig flere jobber innenfor service- og tjenesteytende næringer, fordi andre land er blitt bedre og billigere på det vi drev på med før. Sånn går faktisk verden fremover. Folk utdanner seg innenfor teknologi og merkantile yrker. Flere enn noen gang tar høyere utdanning, og mange av disse ambisjonene om en karriere innen innovasjon og forskning. Hva skal vi da sikre at de blir boende nettopp her? Hva skal vi sikre at de ikke tar med seg flyttelasset og reiser fra oss? Jo, da må vi tenke nytt. Da må legges til rette for kompetansearbeidsplasser, og for de som vil bruke mange år og mye penger på å få en høyere utdanning. Det kan selvsagt ikke være klynger slike arbeidsplasser overalt. Men med å ha sterke senter i en region, så vil de senteret være i stand til å ha disse arbeidsplassene. Dette betyr at vi må være villige til å styrke senteret våre i Sogndal, Førde, Florø og Måløy, for å sikre at nettopp disse plassene kan ha tilgangen til spesialiserte arbeidsplasser, og de utvider tilbudet som er helt nødvendige dersom folk skal ønske å bo her i fremtiden. Klarer vi ikke å gjøre det, så kommer det til å gå slik som analytikerne i Statistisk sentralbyrå spår. Om 30 år så kommer det til å bli like mange folk i Sogn og Fjordane som det er i dag. Men vi kommer til å være eldre, og det kommer til å være færre jenter. Og da ser det seg selv at vi ikke lenger klarer å produsere like mange unger. 30 år etter dette igjen, da kan det gå slik som National Geographic kanskje. For da kan Sogn og Fjordane ende opp med å bli et fylke med uberørt natur uten folk. Det siste temaet jeg vil snakke om i dag, det er også kanskje det viktigste. Nå er det kanskje feil å si viktigste, for folketalsvekst er ikke noe en får til med få og enkle løsninger. For det er til syvende og siste kombinasjonen av det vi velger å gjøre, som kan skape en forandring. Men det jeg nå skal snakke om, det er likevel veldig viktig. Trivsel i ungdomstiden. Dersom vi ungdom har opplevd at vi ikke trivs på hjemstaden vår. Hvis vi opplever at ikke vi har de samme mulighetene, og de samme tilbøyene som de har andre plasser, da er det veldig enkelt for oss å ta et valg. Da reiser vi. Jeg har de siste månedene opplevd veldig mange har spurt meg hvorfor jeg valgte å flytte til Oslo. Hvorfor valgte jeg å reise fra Sogn og Fjordane? Det skjer også at det ikke er en enkelt årsak til det, og det er en kombinasjon av veldig mange ulike moment. Men det handler for meg i veldig stor grad om ønsket om å oppleve noe nytt. Å oppleve en ny plass, og det som for meg er en ny verden. I bunn og grunn så handler det om at Oslo kunne gi meg noe som Sogn og Fjordane ikke kan. Og det er nok kanskje sånn for meg som for mange andre ungdommer i fylket vårt, at det skjer dessverre ikke noe her. Det er ikke spennende nok. Og etter å ha tilbrakt sommeren i Oslo, så følte nok jeg at hvis jeg restet hjemme at jeg skulle komme til å sovne, bokstavlig talt. Venner og familie har jo hatt veldig mange teorier om hvorfor jeg reiste, og veldig mange har ment at det ikke var et særlig godt valg. Det var veldig mange gode forslag, og veldig mange har veldig klare poeng. Noen har da hevdet at grunnen til at jeg reiste er at jeg lider av en tilstand som blir kallet shoppinggalskap. Og dette er jo, og den henviser jo da til at denne galskapen blant annet resulterte i at jeg tok med Merita på shopping i Oslo, slik at vi kom 2 timer for sent på landsmøtet. Dette gjorde da ganske mange veldig frustrerte. Anders Magne ble veldig svolten etter kort fordi han ikke fikk lunsj. Og Frank William ringte og ringte og ble mer og mer frustrert for hver gang han ikke fikk svar og ikke var kommende. Men igjen, vi kom oss ut på Gardermoen og kom oss ut av bussen, så var han helt vild i blikket og hoppet omtrent rett i armene på Merita. Men for å spøke til alvor, dessverre så er kommunene i Sogn og Fjordane utrolig dårlig på ungdomstilbud i aldersgruppa 16-20 år. Og det er ikke det nok med en eller annen festival en gang i år etter du fylte Akjen. For hadde det vært dette som bandt folk til fylket vårt, bandt ungdommene våre hit, da ville ikke vi hatt et problem. For slike festivaler er det veldig mange av. Det Sogn og Fjordane også er for dårlige på, det er fritidstilbud som ungdommene våre kan nytte seg av hver eneste dag. Og dette er et alvorlig problem. For svaret til mange ungdommer når vi spør deg hvorfor de har lyst til å flytte, det er at de kjeder seg. De synes ikke det skjer nok. Hverdagen der er for kjedelig. Og dette er vi helt nødt til å gjøre noe med, for dette kan sies over selve rotet til problemet vårt.
For ungdommene, det er nemlig helt avgjørende for at vi skal klare å styre utviklingen i en riktig retning. Det er vi ungdommene som faktisk skal overbevises om at vi vet et riktig valg å vende tilbake til Sogn og Fjordane etter endt utdanning. For problemet er jo ikke at ungdom flytter for å utdanne seg. At den gjerne flyttende utdanningen opplever noe nytt, skifter litt miljø, kommer seg ut av heimen, det tror jeg kanskje er sunt. At du får ut og klare litt på egen hånd og ja, opplever noe nytt. For ellers så er det en veldig stor risiko for at alle går lei, og for at vi får et fylke fullt av mange data. Det vi må gjøre noe med, for det er ikke at ungdommen flytter for å utdanne seg. Det vi må gjøre noe med, det er at de ikke kommer tilbake hit når de er ferdige. Min erfaring er at de aller fleste ungdommer det har nok å fylle tiden sin med frem til de er rundt 16 år. Etter dette blir det for kjedelig, og de har ikke lenger nok å fylle dagene sine med. Klarer vi å gjøre hverdagen til ungdommene våre mer spennende? For da tror jeg at vi har kommet langt på vei for å overvise deg om at den dagen de er ferdig utdannet, da vil de tilbake til Sogn og Fjordane. Klarer vi å sørge for at det er nok tilbud i fylket vårt som gir ungdommene våre muligheten til å fylle dagene med noe annet enn skole og festing? At det er spennende, at det ikke er for kjedelig, og at de ikke lenger har så mye å lengte etter? Jo, da tror jeg vi kan skape en fremtid for fylket vårt. Klarer vi i tillegg å sørge for at vi er et fylke der disse ungdommene kan finne seg en jobb, der de har nyttet den utdanningen de har skaffet seg, og der de endelig kan utnytte kompetansen sin, da tror jeg virkelig at vi kan se at problemet vårt rundt folketalsutvikling, det har faktisk en løsning. Jeg er ikke med i FRP fordi vi er politisk korrekte og skal tekkes alle velgere. Jeg skaper ikke utvikling med å hele tiden prøve å la ved å tråkke noen på tærne. Det er nok av politikere i Sogn og Fjordane som bruker hele sin tid på å fremme forslag som alle skal bli fornøyde med, selv om det ikke nødvendigvis skaper et resultat. Politikk handler om prioritering. Jeg må være villig til å prioritere opp noe på bekostning av noe annet. Og heldigvis så tør vi i FRP å gjøre nettopp det. I valgkampen så lanserte vi en visjon om Sogn og Fjordane i 120. Det gjorde vi fordi vi mener at fylket vårt bør ha en klar og målbar målsetting i året som kommer. Og det står også for at vi må få farten på denne utviklingen. Men vi lanserte denne teorien, som ble, nei, ikke teorivisjon, så ble vi møtt med sterk kritikk fra de andre politikerne. De kritiserte og sa at nei, dette er ikke mulig, nå har de fullstendig mistet bakken på farten. Samtidig så gikk matematikerne i Statistisk sentralbyrå ut med matematiske formler som både skulle bevise at vi var urealistiske, og at vi hadde mistet forstanden. Men jeg tror ikke at det er en eller annen matematisk formel som bestemmer hvor folk vil bo eller ikke. Og jeg tror heller ikke at det er mulig å få til vekst i Sogn og Fjordane dersom ikke er politikere som tør å ha visjoner og som tør å tenke på fremtiden. Det er vi ungdommene som er fremtid til Sogn og Fjordane. Men vi trenger at det finnes parti som er vilje til å tenke utradisjonelt og nytt. Vi trenger å vite at det er noen som har visjoner på vegne av dette fylket her, og som tør å stå for det. Vi trenger Fremskrittspartiet til å ta opp kampen med en politisk korrekte småskaletenkninger, og sørge for at flere og flere ser at det faktisk er vi som er fremtiden til dette fylket. Takk for meg.